Sorry fisk, du må bli igjen her. Og med bli igjen så mener jeg vel kanskje... Tjoei! I denne videoen skal jeg prøve å runde Minecraft uten å ta noen som helst form for skade. Jeg har kun et halvt hjerte til rådighet, og hvis jeg dør, så er det over. Og jeg må starte på nytt på en helt ny verden. Denne videoen ble spilt inn live på min Twitch-kanal, så stikk innom der neste gang jeg er live for å få med deg moroa. Og hvis du ender opp med å like videoen, gjerne legge en tommel opp og anbefale den til en venn. Og hvis du vil få med deg flere videoer, abonner! Det er helt gratis, og da slipper du å gå glipp av noe. Ok, kos deg med videoen. Hallo alle sammen! Hjertelig velkommen! Er vi klare? Altså, hallo? Minecraft? Men, jeg har bare et halvt hjerte. Jeg kan ikke ta skade, i det hele tatt. Ingen, null. Null, null damage skal bli tatt i dag. La oss hoppe inn i Minecraft. Ok. Her har vi en verden. Vi har offisielt et halvt hjerte. Ok, hva gjør vi nå? Vær litt forsiktig med å hoppe, kanskje, først av alt. Klokka ser oppe i høyre hjørne. Jeg ser grisa. Jeg ser kyllinga. Det er fantastisk. Godt å se. Og selvfølgelig, jeg er ikke ute etter verdensrekord. Jeg er bare ute etter å få det til. Ikke sant? Nå har vi jo et problem. Et stort problem. Kan jeg... Ok. Jeg håper ikke det er noen mobs her. Nice, gulleple. Diamanter! Gull, ok. Sal? Ok. Vi kan lage gullrustning. Problemet er at jeg fikk to diamanter, men ingen jern. Og det suger litt, så nå er jeg på en måte like langt. Ser jeg en landsby da? Jeg ser lava. Det er bra. Ok, nå kan jeg begynne å få tak i saker og ting her. Seng. Mat. Kan jeg også få bruk for. Kanskje litt overkill med hvor mye jeg tar, men... Først og fremst, drepe Iron Golemer. Fordi jeg trenger... jern. Please gi meg masse jern. Det har vært stas. Takk skal du ha. 5 jern! Poggers? Inventoryen min kommer til å være et mareritt. Ok. Vent. Jeg ser kull. Det kan være jern her. Det kan også være fiender. Nice. Her var det... mye fantastiske saker og ting. Halla! Halla, kompis! Er det her trygt? Nei, det er alt annet enn trygt. Men, kanskje? Ingen jern. Ok, vet du hva jeg gjør da? Jeg tar en sjefsavgjørelse. Jeg drar inn i Nether med... holde fast. Stone pickaxe. Fordi jeg gidder ikke å loke rundt her i 4 år. Er ikke et skjold nytt i denne situasjonen? Du, vet du hva? Det var faktisk ikke så dumt. Et skjold kan være nyttig i min situasjon, så absolutt. Men det er også tennstål. Men jo, et skjold, vet du hva? Jeg bare lager det på forhånd. Pre-crafting shield. Vent da, kan jeg? Vent. Kan vi bli venner med en gang? Kan vi bli venner med hesten før skeletons kommer og skyter oss? Challenge. Come on! Hest! Ja da, vi er venner! Let's freaking go! Bruh. Den tregeste hesten i hele verden! Dette blir vår beste venn. Fra nå av, og resten av dette runnet. Nå skal vi til Strongholdet og ta dragen! Wow, dette blir tøft, eller hva? Jeg må passe på at jeg ikke går i en kaktus, for da dør jeg. Yo, det er jern her! Takk skal du ha! Ikke si at det er lava under. Ja, episk! Synd at vi brukte opp alt jernet vårt. Fantastisk! Nydelig! Fantastisk biome! Dette liker vi! La oss se om det er en bastion. Sjekk det tallet her. Om det spiker oppover. Der vet du. Hvilken retning. Bastion denne veien. Koselig. Skeleton. Jeg gidder ikke. Ha det bra. Fortress også! Du kødde! Nei. Det er faktisk en bra seed. Dette er trygt. Kjempetrygge omgivelser vi er i. Ikke sove i Nether, Isak. Det skal vi prøve å unngå. Ok, husk, vi må opp til kistedelen av Bastion først. Fordi vi skal jo tross alt ha... vi skal ha jern først, forhåpentligvis. Jeg kan ikke kaste perler, eller? Det tenkte jeg ikke på. Ok, hvis det ikke er jern her, så kommer det til å være tidenes antiklimaks. Please, jern. Noen nuggets. That's it. Hvor har det blitt av jernet? Vil du ikke se noe kult? Risky jump. Jern, please. Det er en kiste til. Den glemte jeg. Please, kan denne redde oss? Jern! Livet er herlig. Ok, nå kan vi leke oss. Jernhakke. Let's freaking go. 21 minutter inn, og vi har en jernhakke. Let's freaking go.
Namn med obsidian. Ja, 10 obsidian, let's go! Har det jeg trenger? Jeg har det jeg trenger. Gjettom. Hvor skal vi da? Vi skal bortover dit, ja. Dette blir en koselig tur. Dette kommer til å gå fint. Jeg ser en hoglin. Ikke! Gå bort, hoglin! Gå bort! Du får ikke lov å være her. Dette er mitt område. Egentlig er det ditt område, men det er ikke plag meg. Jeg ser fortelset. Gud. Dette er jo en dritbra side. Men jeg gassed! Må dere være her? Jeg liker ikke det. Kanskje jeg skal prøve å fjerne dere ved å skru ned render distance. Men det er skummelt det også. Hvorfor må gassed være en ting? Jeg skal ned hit. Og gjemme meg. Skeleton. Vi liker det ikke. Det vil være tøff. Så må jeg for det. Ok. Ja! Nice! Sketchy! Sketchy! Hvorfor? Alle fiendene samarbeider. Gasten slår Wither-skelett mot meg. Jeg fikk panikk. Sorry, jeg fikk panikk. Vel, det er bare å prøve på nytt. Neste gang kommer det helt sikkert å gå fint. Ok, vet du hva? Landsby. Det liker vi. Er det delfin her? Ja, jeg tror jeg ser delfin. Bra. Her er en måte vi kan komme oss ned i nedre etterpå. Dette er jo en magisk side. Det finnes en måte å lage en portal uten bøtte. Men den er ganske vanskelig å utføre, og enda mer vanskelig å utføre med et halvt hjerte. Men vi prøver, eller hva? Ok, folkens, hold pusten, fordi det her kan gå riktig så galt. Ok, er det noen båter ut på havet? Jeg ser en portal der borte. Ja da! Har du sett på maken? Ok, jeg ser en kiste. Det er stas. Yo! Delfin! Hva er det du holder på med? Dyrene er imot meg! Dette er en sammensvergelse! Dårlig gjort! Som ikke dette var vanskelig nok fra før av! Nei! Bæsj. Grave rett nedover, det er jo noe av det tryggeste du kan gjøre i hele Minecraft. Eller hva? Ok. Sorry fisk, du må bli igjen her. Om jeg blir igjen, så mener jeg vel kanskje... Torsken drepte meg! Det er det siste jeg trodde jeg skulle dø til. Fisk! Jeg døde til fisk! Fra nå av, boykottet er torsk! Aha! Dette ser jo veldig ræva ut. Ok, vet du hva? Her skal vi egentlig bare la det stå til og gå rett ned i caven, før det rekker å spåne noen ting som helst. Nå er det på tide å finne jern. Enkelt og greit. En jern. Nydelig. Hei, mer jern! Jeg trenger også mat. Men det kan vi fikse, eller hva? Kanskje ikke så rart at dyr driver å ta livet av meg. Jeg tror det er noe med karmaen min. De seedsene hvor vi ikke har hatt lavabasseng på overflaten, er de seedsene hvor vi ikke har kommet oss inn i Nether. Enkelt og greit. Så jeg tror vi skal prøve å se om vi ikke kan finne noe på overflaten. Ser dere det jeg ser? Det er fantastisk, fordi en gullblokk gir meg rustning. Yes, vi kan faktisk komme oss til Nether her. Aldeles nydelig. Ok, her skal jeg gjøre triks. Nethertid. Let's go. Her tror jeg er veldig høyt oppe. Kan det stemme? Ja, level 111. Ok, vi har en bastion. Den er nok litt langt unna. Det er nok et fritt fall ned i... ned i ingenting her, på et eller annet tidspunkt. Eller? Tar det feil. Terreng jo. Vent, er det der fortress? What? Ikke si at jeg faktisk får en godseed. Mener du det? What? Er det fortress der? Hvordan kan det stemme? Hvor er Bastion da? Bastion er der? Nei, mener du det? Har vi fått en dritfra side? Ok, ikke throw Isak. Ta det med ro. Båten er her, det kan jo umulig gå galt. Jeg burde ikke si sånne ting, for da føler jeg at da er det neste som skjer ofte at det går galt. Dette er litt mindre hyggelig. Jeg ser noe som ikke er en Bastion, men som kanskje kan gjøre livet mitt lettere. En kjest med
Järn och... Och gulläpple! Det är faktiskt viktigt. Det är helt nyligen. Oh boy, inte bli för revet med nu. Husk att du har en stor jobb igen att göra. Okej, vänta. Det här är... Det här är husingsbastion. Gas, du kan drita dra. Jag ska inte vara tulling. Jag ska gå ned först. Och ska jag hellre ta att det är lite mindre grisar för att vara safe. Ska jag göra en pist här? Varför inte? Skvält. Vi är på väg mot ett legendariskt Minecraft-run här. Så håll dig fast. Och hvis vi får 20 obsidian här, då snackar vi. Oh, där vet du. Där är det vi vill ha. Och pigstep. Viktigt. Jag ser flera pärlor. Det är bra. Och du gör akkurat som du ska. Men. Gutta krutt. Vår obsidian. Ja då. Vi har nok. Vi har nok. Vi har nok. Nok. Okej. Okay. Då går vi. Jag har 10 obsidian. Vet du vad? Det tåler vi. Den här gången ska jag inte ta på 5 render distance för att se sånt. Se fortis idag. Nydlig syn. Halla baby. Det var lite cringe. Flammeskrömt. Sprakel. Det liker vi att höra. Var kommer det fram? Där kommer det fram. Oh, jag tror jag hör en wither skeleton. Du kan drita och dra. Ja, du kommer inte att få tak i mig. Oh, halla. Så jag håller där på avstånd. Väldigt stans att dere inte kan få tak i mig. Vet du vad? Det är ju egentligen här jag ska. Så jag tror egentligen bara ska kverka dere. Vär modig. Vär uredd. Halla. Tror du kan banka med du liksom? Fick jag wither skeleton? What? Jag smärkade det en gång. Jag fick en skalle. Åh, var är det? Där har vi en spawner. Hurra, där har vi en stray också. Vad är koordinaterna mina? Koordinaterna mina är egentligen ganska bra. Jag tror jag kan putta portalen min här. Och det syns jag är hyggligt. Det syns jag är väldigt stas. Please överlev det här, Isak. Det hade varit stas om du inte döde. Håll dig på säker och trygg avstånd. När du leker med Blaze. Eller flammeskrämt så det heter på norsk. Och jag är ju norsk. Jag har 7, vet du vad? Det är akkurat nok. Ser vi. Folkens! Vi är på tur ut av Nether. Är du klar hur svårt det här är? Faktiskt, jag ska laga en säng klar. Med en enda gång. Fördi jag vill sova ganska snabbt hvis det är natt. 7 sänger. Det är ju ganska grejt. Ja, då bara skjuta mig. Oh, wow! Han lightar portalen. Let's go. Okej, okay, please vara över backen. Hurra, det är lyst! Let's freaking go! Okej. Okay. Check ut detta, folkens. Okej. Okay. Det kan vara 400 blockar unna. Åh. Oh, det är antagligen gott över 1000 blockar att löpa. Ja, ja. Då är det bara att göra sig klar för en god tur då. Där uppe ser dere hvor stronghold mest sannsynlig befinner seg. De koordinaterne der. Koordinaterne til venstre er koordinaterne vi skal til. Jeg skal gå litt nærmere de koordinaterne til 2500, basically, og 772. Altså, det har ikke gått en halvtime engang, og vi er på vei mot strongholdet. Dette er jo litt stas. Smash like, forresten. Oh, landsby! Hvorfor gjør det meg glad? Jeg aner ikke. Har alt jeg trenger, egentlig. Det er ingenting jeg trenger i en blacksmith, er det det? Eller det er ingenting jeg trenger i en landsby med, da. Oppå fjellet her. Ska jag checka på nytt. Vi är inte långt undan. Vi börjar och närmar oss. Alltså stronghold är den sista hindringen för där kan det spawna skeleton Sofias 25 48. Det är dit vi ska. Åh nej, är den där här? Okej. Okay. Önskar lycka till. Shield kanske det är en strat. Tack. Skjold, tack ska du ha. Bara ha dig nävne at all times. Jag måste bara satsa på att jag finner det här portalrummet. Dritkjapt. Jeg kunne ha spist gullepple nu, men da kan det hende jeg throwe hele runnet senere. Ikke sant, ja. Her er jo sikkert en million fiender. Men skal vi legge til? Oh! Jeg hører ikke lett. Jeg må bare gå. Ha det bra. Adjø. Ingenting inn her. Kan portalrommet bara vara här? Rätt fram. Rätt fram, enkelt och grejt. Please, låt det vara här. Åh, jag tycker det är här. Hjälp. Nej, det ser dåligt ut. När det står skelettrangler, då får jag faktiskt hjärtattack.
Vad är detta för något? Tufft. Nej. Ja, bro, däcker den vägen. Jag må tillbaka. No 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 no. Rolig, lugnt. Vi tar det med ro. Vi tar det lugnt. Please, att det är här det är kär. Har du överlevt lite för länge nu här? Här kanske. Please, vad är det där? Ja! Ser du fisk dit och dra? Catherine. Åh, nej. Dåliga nyheter. Du skulle få honnilst på mig nu och känt svetten som är ren. Nej, det var fingrarna mina. Det är brutalt, för att säga det milt. Nu är vi klara. Snart. Ish. Cirka. Kan det gå? Husk, jeg kan ikke kaste en enda perle eller noen ting. Slutt da. Kanskje dette er det. Let's freaking go! Vi klarte det! Hvis ikke jeg dør de siste 3 sekunder. Vi klarte det! Okej! Okay. Haters, hvor er dere? Let's freaking go! Pac-Man! Dere var her! Dere var her! 39 minutter og 10 sekunder. Vi tok oss god tid, men vi klarte det. Det er det viktigste. Yes! Hurra!